Da klokka ett over ni, så da tenkte jeg det er greit å komme i gang. Ønsker alle som har logget seg på velkommen til webinar om frivillighet. Mitt navn det er Kim Elverhøy. Jeg er salgs- og markedsansvarlig i Vinorg. Og dere vil straks få en gjennomgang nå av noen tanker, eller en gjennomgang av noen tanker rundt hvordan dere kan maksimere verdien av frivillighet i deres organisasjon. Det er litt ulike organisasjoner her, så vi håper vi skal klare å gi svar til alle. Her er bare å glede seg, for dette er jo tross alt frivillighetens år. Så timingen her mener vi bør være ganske bra. Litt praktiske ting når det gjelder spørsmål. Jeg ser noen allerede har strukket opp hånden. Bare rekke opp den virtuelle hånden, så vil vi mot slutten åpne opp mikrofonen, slik at alle får besvart spørsmålene sine. Da tenker jeg det er på tide å overlate dere til Ann-Sofie i Vinorg, rådgiver, og Idun fra Mobilize. Det er bare å kose seg. Sånn, takk for det, Kim. Idun, du kan kanskje begynne med å presentere deg selv? Ja, jeg heter da Idun Ødegård Helle, og jeg kommer fra Mobilize. Der jobber jeg som Client Success Manager og rådgiver, og har gjort det siden 2018. Og Anne-Sofie, hvem ja, er du? Jeg heter da Anne-Sofie Stumo. Jeg jobber som rådgiver i Vinorg. Det har jeg gjort siden 2013. Og jeg jobber primært med humanitære og ideelle organisasjoner, og brenner da for disse her en gode løsningen, å sette ting i system og få orden, ordning og reda, som de sier i Sverige. Og hvem er Mobilize, Idun? Mobilize er jo da den ledende leverandør av frivillig system, ISPED kompetanse. Vi har da holdt på i 11 år, og det er da både i form av at vi leverer et system hvor dere kan organisere de frivillige, men vi har også 11 års rådgiverkompetanse og mye erfaring å ta med oss inn i prosesser fra tidligere implementeringer og kompetanse og rådgivning. Vi har da også laget vår eget rammeverktøy som heter The Mobilize Way, basert på disse 11 årene i rådgiverstolen som vi da tilbyr til alle våre kunder. Ja. Så hvem er da Vinorg? Ja, Vinorg, vi er Norges ledende leverandør av CRM-løsning for organisasjoner. Vi er et selveid norsk IT-firma. Vi har ca. 30 ansatte. Vi er basert i Oslo, og vi lager da giver- og medlemssystem for fagorganisasjoner, interesseorganisasjoner og humanitære og ideelle organisasjoner. Så ja, ganske omfattende. Så hva skal vi snakke om i dag? Jeg skal ta dele skjerm her, så kommer vi i gang. Sånn, da har vi kommet godt i gang, for da er vi allerede ferdig med første sliden her. Da hopper vi rett på hva vi skal snakke om i dag. Vi skal da snakke om frivillighet. Og grunnen til at vi to som sitter her, Vinorg og Mobilize, er at siden 2019 så har vi samarbeidet om å lage en frivillig løsning for våre kunder. I Vinorg så er det jo sånn at du har full oversikt over alle relasjonene organisasjonen har til giver og medlemmer. Og derfor var det naturlig å lage frivilligløsningen i Vinorg, der du enkelt kan administrere og jobbe med frivillighet i samme system som giveren og medlemmene ligger. Så man har full oversikt. Og sammen med Mobilize er vi én leverandør av løsningen. Vinorg kan organisasjoner, og Mobilize kan frivillighet. Så hva er tema for dagen? Tema for dagen er kort dette her. Hvem er løsningen for? Og litt som hvorfor skal man ha en løsning for frivillige? Hva oppnår man om man samler frivillighet i en felles løsning? Litt om hva som er fallgruvene, som man bør unngå når man implementerer en frivillig løsning i organisasjonen. Vi skal så vidt være innom hvordan løsningen fungerer. Det blir ikke en full demo. Det tar vi gjerne en annen gang. Og så slutt så skal vi snakke litt om hva vi, altså Vinorg og Mobilize, kan bidra med for å hjelpe din organisasjon med å lykkes med frivillighet. Da kjører vi
full guffe her. Idun, hvem er løsningen for da? Vi begynner med det. Vi begynner der. Løsningen er rett og slett sånn helt kort og greit for alle som organiserer frivillige. Så om dere har frivillige som dere har nytte av i deres organisasjon, eller for så vidt ikke nytte av heller, men da vil dere gjerne få det gjennom dette, har behov for en løsning. Frivillige er verdifulle ressurser, og de må settes i system. Man får ikke et utbytte av disse verdifulle ressursene, man får gjerne da ikke, man vet ikke om man ivaretar dem på en god nok måte, uten å sette frivilligheten i system. Og da lurer sikkert mange på om det er slik om ja, kanskje vi er for små, vi er for få frivillige, kanskje vi burde være større for å ha noe nytte av dette. Frivillige må i system uansett størrelse på organisasjonen. Så om du er liten, eller om du er stor, om du har få, om du har mange, så må det på en eller annen måte i system. Og da er det bare å høre med oss. Vi kan skalere og hjelpe, rett og slett. Og da lurer jeg jo litt på, hvorfor bør man ha en løsning? Ja, jeg har prøvd å sette opp et par punkter her. Det første, som er kanskje det viktigste, er jo alle frivillige i organisasjonen er samlet ett sted. Det ligger ikke på Google Docs eller i kontaktlisten i Outlook til de enkelte rundt omkring i organisasjonen. Man får derfor en god oversikt, og man kan ha relevante måltall. I tillegg så er jo vi litt opptatt av at man skal ha en enhetlig måte å jobbe på med frivillige i din organisasjon. Vi har jo snakket med mange kunder som har noen frivillige kommer innom, noen sender mail, så har man ett system i Bergen og et annet system i Oslo. Det som er greit med å ha alt samlet ett sted er at alle frivillige, gruppeledere og ansatte jobber likt. I tillegg så er det viktig der hvordan kommuniserer man kanskje først og fremst med de frivillige, men også med de som er gruppeledere. Med en løsning som vi snakker om i dag, så kan man spisse kommunikasjonen, sånn at man sender rett informasjon til rett personer og den samme informasjonen. I tillegg så mener jo vi at det å være frivillig, det er en relasjon til din organisasjon som også bør ses i sammenheng med de andre relasjonene man har. Det er viktig å vite om en frivillig også medlem, fast giver, har gitt gaver eller på en eller annen måte også engasjerer seg. Og har man medlemmer, så er det også relevant å vite om vedkommende er frivillig. Og så er det jo da mange som sikkert er kjent med disse årlige rapporteringene som gjelder da den frivillige verdien man har i sin virksomhet. Og det er ofte noe som tar litt tid å utarbeide. Man må kanskje sitte og regne litt og gå igjennom og telle, og det går med mye tid til dette. Og da er jo verdien av å ha dette ferdig gjennom å bruke systemet gjennom året helt supert, hvor du kan heller hente ut disse rapportene som viser deg dette uten at du trenger å bruke mye, mye tid på det. Og så kommer vi da heller ikke unna GDPR og personvernforordningen. Det er lovkrav organisasjoner må oppfylle, og det går jo på å sikre persondata. Og alle som har frivillige kommer jo ikke unna at de forvalter persondata. Og dette skal jo da ivaretas i henhold til loven, og det sikrer man jo da ved å ha et system og en solid partner i ryggen med dette på stell. Da lurer jeg på, man skal jo da ha en verdi rett og slett av å ha et system også. Så hva er det da man oppnår om man samler dette i en felles løsning med CRM? Ja, det skal jeg få lov til å snakke litt om. Det er jo mange gode grunner til dette her. Det jeg har valgt å gjøre nå er å dele det opp i ansatte, gruppeledere og frivillige. Fordi jeg tenker det at det den ansatte oppnår og det en frivillig oppnår er ikke nødvendigvis det samme. For de ansatte så vil jeg igjen påpeke det her at man får full oversikt over alle frivillige i alle ledd i organisasjonen. Og det er jo som du snakket om, er man en større eller mindre gruppe frivillige i organisasjonen, så er det jo greit at alle har oversikt over disse uansett hvor man sitter. I tillegg så er denne tilgangen på de relevante tallene,
Hvor mange frivillige har man? Hvor mange nye frivillige har man fått i år? Hvor mange gruppeledere har man? For eksempel også hvor mange har man i permisjon, og så videre. Når det gjelder gruppeledere, så vil jo de i stor grad være de som er mest hands on i systemet, som sitter og jobber med løsningen. Og det som er fint med at man samler frivillighet i en felles løsning, er at man får en felles innrullering av frivillige. Og litt tilbake igjen på det at man har vært i kontakt med noen, eller noen har sendt en mail. Har man en felles innrullering, så vil alle frivillige komme inn på samme måte, og bli bemøtt på samme måte i denne innrulleringsprosessen. Når man har frivillige i gruppen sin, eller aktiviteten sin, så har man muligheten til å sette opp hvilke frivillige behov man har. Trenger man noen hver dag? Trenger man to skift for eksempel hver dag? Eller trenger man noen en gang i måneden på den aktiviteten eller gruppen man er gruppeleder for? Så kan man enkelt sette dette opp, og det blir automatisk delt med de frivillige. I tillegg så kan jo da alle ledd i organisasjonen se den samme oversikten, så igjen så gir denne en full oversikt. For de frivillige, så er det enkelt å bli frivillig, og enkelt å engasjere seg. Og det er egentlig bare de to tingene. Det skal være enkelt å registrere seg, sånn at man kommer inn og får blitt frivillig i den organisasjonen man har et engasjement med. Og når du vel er frivillig, så skal det bli lett å si at ja, jeg kan stille neste onsdag, eller oi, her ser jeg at de trenger folk på tirsdag. Da passer det for meg. Da kan jeg stille opp. Litt om fallgruvene. Idun, kanskje du kan si noe om hva er fallgruvene man skal unngå når man implementerer en frivillig løsning? Absolutt. Det å implementere en frivillig løsning, som alle andre løsninger i utgangspunktet, er en endringsprosess. Og endringsprosesser, de krever endringsledelse. Det som er viktig, det er å få dette forankret i hele organisasjonen. Og i utgangspunktet når jeg sier det, så tenker jeg med, altså fra superbruker til ansatte, til frivillige gruppeledere, og ikke minst de frivillige som også skal bruke dette. Og det kommer man da altså ikke unna, tar tid, rett og slett. For å få noe forankret, så må det rett og slett planlegges. Det er jo da en idé, som i alle endringsprosesser, at man er god på dette med å motivere og engasjere. At man tydeliggjør hvorfor dette er noe man ønsker å sette i gang med. Nytteverdien, altså at man ikke ønsker å gjøre ting vanskeligere for den enkelte, men faktisk prøver å lette arbeidshverdagen til den enkelte. Og så er det jo klart da at dette med å få forankringen igjennom, det krever da en prosess. Og det tenker jeg litt på som da, eller vi i Mobilize, som først og fremst planlegging. Hvordan skal vi nå gjøre dette? Det går på forventningsstyring. De aller fleste er ok med det aller meste, så lenge det er avklart på forhånd. Og det å tørre å sette tydelige rammer der alle involverte vet om sine roller. Og da er det klart at hvis man skal vite om man lykkes i dette, så må man ha definerbare mål underveis, sånn at man kan se om dette faktisk fungerer eller ikke. Og ikke minst fra starten av, sette en tidsplan. Hvor eller når ser vi for oss at dette skal på en måte være over av den prosessen med å sette dette i gang? Og der er vi veldig tydelige på at det tar tid, og det vil det gjøre for alle, uansett om du har få eller mange frivillige, så vil sånne type prosesser ta litt tid. Og det er greit å anerkjenne fra starten av, sånn at man ikke blir skuffet, for eksempel. Og det igjen, med å sette disse tydelige rammene og rolleavklaring, da er det greit å ha en kommunikasjonsplan, slik at alle vet hvem, hva og hvor, altså hva skal vi kommunisere ut til hvem, og hvorfor gjør vi dette? Og alt dette er jo sånn som vi kan bidra med, og kan hjelpe med å være en støtte i prosessen, rett og slett. Når du har planlagt denne prosessen, og lagt opp tidsplan og kommunikasjonsplan og så videre, så må du jo begynne å gjennomføre dette.
Og da er det egentlig det som jeg aldri klarer å si nok ganger. Det går på opplæring, opplæring, opplæring. Det går på å trygge folk i bruken og nytten av det de nå har på en måte fått tildelt, da. Og da er det jo veldig lurt å ha en opplæringsplan som treffer alle ledd i organisasjonen. Og der ser vi veldig ofte at gruppeledere, frivillige gruppeledere, veldig viktig at de er involvert og ikke minst får denne grundige opplæringen. For det er veldig enkelt å tenke at de ansatte, de får en opplæring, og så stopper det der. Det gjør det altså ikke. Opplæringsplanen må nå de som også er frivillige gruppeledere. Opplæring, det må gjentas. Hvis du skal få forankring, så er det gjentagelse som er det aller, aller viktigste, rett og slett. Og hvis du i det hele tatt skal ane om du lykkes med det du holder på med, så er det klart at du må undersøke om disse målene du har satt deg nås. Og da er det jo mulig å sette i nye forbedringspotensialet, altså gjøre endringer, gjerne da i samarbeid selvfølgelig med de involverte. Og så er det klart at man må ha en plan for veien videre. For det å implementere, det å på en måte sette noe i gang, det skal jo stoppe på et eller annet tidspunkt. Men man skal jo ha en vei videre. Frivillig reisen og denne organiseringen av deres menneskelige ressurser, den stopper ikke. Så det, man må altså anerkjenne at frivillig reisen, det er en dynamisk og en vedvarende prosess. Det stopper ikke med at det er satt i system på et eller annet tidspunkt. Det må fortsette å være i system. Og det går jo særlig også på at ansatte, de nye kommer til, noen slutter. Det vil alltid være endringer. Og hvis man da har vært grundige i oppstartsprosessen, da, rett og slett, så er det også lettere å plukke opp dette når endringene kommer, fordi man har en plan for denne veien videre. Men det å være klar over at dette tar tid, og det er helt vanlig, og nettopp dette med at prosessen stopper på sett og vis ikke, man må ha denne dynamiske og vedvarende prosessen gående, det er liksom nøkkelen til å lykkes med forvaltning av dine frivillige. Og her er jo vi da veldig opptatt av å hjelpe våre kunder i dette. Det er klart vi har gjort dette veldig mange ganger, og det er ikke sikkert dere har gjort. Så da har jo vi mye kompetanse og kan hjelpe og støtte i dette. Så er det kanskje mange som lurer på hvordan dette egentlig fungerer, hvordan ser det ut? Så hvordan fungerer egentlig denne løsningen? Ja, det skal vi snakke litt om. Det er veldig viktig det som du har vært inne på nå, og kanskje spesielt det her med å ha en realistisk tidsplan, for man ser jo det at man er optimist, de fleste av oss. Vi tror at det skal være enkelt å implementere, og som du sier, kanskje man ikke tenker like mye på det som skal skje før og etter, men at man da må se alt som en helhet, som du sier. Og da har jo vi en løsning, vinner og frivillighet. Vi skal ikke kjøre en full demo, det tar vi gjerne med dere, men vi hadde vel kanskje blitt sittende her et par timer hvis vi skulle gjort det. Så vi skal bare kort vise noen skjermbilder og snakke litt om hvordan det ser ut. Vinner og frivillighet er jo en del av vår webbaserte løsning, og den er laget for å dekke frivillighetsbehov i din organisasjon. Og når jeg sier webbasert løsning, så vil det altså si at du slipper, det er du må ikke installere noe på din PC. Du kan gå på en utforsker, gå på Chrome-utforsker, om du sitter på mobilen, eller om du sitter på nettbrett, eller om du sitter på PC, og så logger du deg inn. Så det vil si at du kan logge inn fra hvor som helst. Og så er det jo sånn, dette er en del av vår Winog-løsning, så har man også den installert, eller ikke installert, nå sier jeg installert, det blir alt for system her. Har man også giver og medlemmer, så har man dette i samme løsning, så alt ligger inne samme sted. Og når det gjelder frivilligheten, så løser den da behovene til ansatte, gruppeledere og frivillige.
Og det vi har gjort når vi har laget denne løsningen, er at vi har tatt det beste fra Winark og det beste fra Mobilize og satt sammen det i en løsning. Og det vil si at vi har brukt deler av løsningen som Mobilize har, som er en frittstående frivillig løsning, og bakt den inn i vår løsning. Det den da gjør er at den gir igjen, for å repetere det, de ansatte får god oversikt over relevante måltall og mulighet til å bistå gruppeledere og andre ansatte i andre deler av organisasjonen. Altså man gjør det mulig å se hva alle gjør alle steder. Gruppeledere kan enkelt administrere innrullering av frivillige, kommunisere med de frivillige og administrere behov for frivillige, altså vaktbehovene. Og så når det kommer til de frivillige, så har de sin egen min side, der de logger inn og velger vakter og ser hva de har satt seg opp på. Så jeg skal begynne, vi tar det i en rekkefølge som vi har snakket litt. Vi skal vise ansatt, gruppeleder og frivillig. Når man logger inn, om man da sitter på PC, nettbrett eller mobil, så kommer man inn i Winark og ser det vi kaller dashboard. Og her vil det være sånn, avhengig av hvilken funksjonalitet man bruker i løsningen vår, så kan man se flere dashboard. Her er jeg logget inn og har som ansatt, og har da dashboardet for frivillighet oppe. Disse boksene som ligger her, de fem boksene, viser tallene som de er per nå, og bak tallene ligger det rapporter. Her ser dere at man har alle aktive frivillige og aktiv frivillige gruppe, og det tallet skiller litt. Aktive frivillige grupper er de som er koblet opp til for eksempel turgruppe eller kaféen eller en eller annen aktivitet som organisasjonen gjør. Og nå er jeg på øverste nivå, så nå ser jeg oversikt over flere grupper og alle frivillige som er koblet til grupper. Det tallet til venstre, 1729, dette er jo bare eksempler, viser alle aktive frivillige. Og det vil si at vi har to måter å være frivillig på. Man kan være frivillig knyttet til en aktivitet slash gruppe, eller så kan man være en type frivillig som for eksempel bøssebærere, eller frivillig på et bestemt arrangement som er mer tenkt som en engangsgreie. Og derfor har man da to forskjellige bokser med rapporter. I tillegg så ser vi her hvor mange nye frivillige til godkjenning er det. Og her er det jo ikke tanken at ansatte skal sitte og jobbe med det, det er det jo gruppeledere som gjør. Men det kan være viktig å se hvor mange som er på vei inn. I tillegg så har jeg oversikt over alle gruppeledere, og jeg har et tall på hvor mange nye frivillige organisasjonen har fått i år. Utover dette så finnes det en del jeg vil, som valg som ligger under her, som er et slags hurtig valg. Og vi har også mange rapporter som man kan ta ut både lister og relevante tall på. Det var kort om ansatt. Går vi da videre til, nå skal jeg vise den, glemte jeg. Her er en rapport som ligger bak boksene, så det vil si at hvis jeg da ser på aktiv frivillig gruppe, så får jeg opp rapport som viser navn på disse. Nå har jeg bare skjult litt informasjon her. Og når man startet, hvilken type frivillig man er, og også på en måte hvor i organisasjonsstrukturen man ligger. Og da kan man velge om man da har distriktskontorer, eller man har divisjoner og så videre, så er det det som vises. Her kan man enkelt markere alle, og så kan man enten sende en e-post, eller man kan sende en SMS, eller man kan sortere og ta et utvalg av de frivillige i denne listen. Og sånn er det alle steder i Winark, at har man en rapport, så kan man alltid kommunisere med e-post og SMS til disse. Eller eventuelt eksportere listen til Excel og jobbe videre med den der. Da er vi over på gruppeleder-dashbordet. Da ser du at når jeg er logget inn som gruppeleder, så ser jeg ingen andre dashboard. Jeg ser kun gruppeleder-dashboardet for den aktiviteten, gruppen, som jeg er gruppeleder for. Der viser du aktiv frivillige. Også her har du da samme rapporten bak, som henter opp alle de frivillige i gruppen din, og som du da enkelt kan kommunisere med.
Det som gruppeleder skal gjøre er jo ganske hands-on, det vil si at de skal sitte og jobbe med de frivillige i forskjellige deler av prosessen. Til høyre her i midten så ser det nye frivillige til godkjenning. Når man trykker på den så kommer man over i søknadsadministrasjon. Og der kan man da velge om man skal sende tilbud til de nye frivillige som har meldt seg, eller om man trenger å jobbe videre med dem. Da har man ulike statuser man kan sette denne søknaden i. Når man da blir akseptert som frivillig, så havner man inn i listen over aktive frivillige. I tillegg så er det arbeidsoppgaver som man kan gjøre. Ubesette vakter neste 10 dager, den skal jeg vise litt fra. Du kan også opprette vaktene her. Da går man til se vaktliste, så får man oversikt over alle vaktene sine. Og man kan da opprette nye vakter. Og med vakter så mener vi da at for eksempel det skal være turgruppe, eller det skal være en kafé, eller en eller annen form for aktivitet der man trenger frivillige. Og der setter man jo opp selvfølgelig hvor mange frivillige man trenger, og man kan sette opp repeterende aktiviteter, og så videre. Hvis vi nå går inn på se ubesatte vakter, så kommer man over i oversikten på vaktene. Og da får man opp som dette eksempelet her, på fredag så skal vi ha en test. Der har vi lagt inn at vi trenger 4 frivillige, og de 2 frivillige som er satt opp. Og det vil si at jeg vet da at jeg mangler 2. Og da kan jeg enten kontakte frivillige direkte, eller jeg kan da sende ut en e-post til alle unntatt disse 2, og så spør, er det noen flere som kan stille på fredag? Vi trenger 2 til å stille. Det tar oss over til selve de frivillige, som du skal få lov til å si noe om, Idun. Yes. Du kommer jo ikke unna at dette er jo også for de frivillige, for å gjøre det mer profesjonelt og brukervennlig for en frivillig. Og opplevelsen, ikke minst, av å være frivillig for din organisasjon. Og da er det jo slik at man får en egen min side som frivillig, sånn at alle frivillige de har sin helt egen min side. Og det betyr jo da at de kan jo når som helst logge på min side. Og der har de da forhåpentligvis, hvis man har lagt ut noen vakter og aktiviteter og så videre, så kan de da ta initiativ til frivillig deltakelse selv. Når de logger på min side, så ser de da de vaktene eller aktivitetene som er lyst ut, og så kan de da melde seg på det de ønsker å være med på. Samtidig så har de da alltid en oversikt over det de er påmeldt. Så det betyr jo at hvis jeg har glemt når jeg skulle jobbe neste gang, så er det veldig enkelt å logge på, og så ser jeg min vaktplan. Det frivillige også kan gjøre er å sjekke seg selv inn og ut av vakter, gitt selvfølgelig at dere har aktivert dette. Men da kan de også registrere oppmøte, og de kan altså da sjekke seg ut når de går for dagen. Dette er jo helt supert når det kommer til å vite hvem du har ansvaret for til enhver tid. Tenk i beredskapssammenheng, om noe skulle skje, så kan du når som helst sjekke opp veldig enkelt hvem som er til stede akkurat nå. Og så er det jo klart at selv om man kan delegere denne innsjekk og utsjekk på jobb eller på vakt til frivillige, så er det også fullt mulig for gruppeledere og ansatte å håndtere dette ved å gjøre det i stedet for at man legger det på de frivillige. Og det kan selvfølgelig redigeres som frivillige skulle glemme det og så videre. Men det som er helt gull verdt her, det er at man har altså en mulighet for å gi de frivillige, altså de kan engasjere da seg selv. Så hvis det er slik at de ser at de har noe ledig tid og de har lyst til å gjøre noe, så kan de altså da veldig enkelt engasjere seg ved å logge inn på min side og melde seg på det de ønsker å være med på. Så lurer jeg da litt på, hva kan vi bidra med? Ja, nå skal vi se. Skal vi først se hvordan dette ser ut for en frivillig? Så det var veldig fint, Idun, at du også passet på å glemme den ene sliden når jeg på den andre sliden.
Vi kommer ikke unna at det er interessant å vite hvordan dette ser ut for en frivillig. Det vi så på forrige slide var jo da hvordan det ser ut når man logger inn. Men hvis jeg som frivillig klikker på vakter, så ser dere her da at jeg har muligheten til å se alle mine invitasjoner. Sånn at hvis jeg da har ledig tid 1. juni, så kan jeg jo da melde meg på rettshjelpvakten her, veldig enkelt, ved å klikke på den. Jeg ser også under godkjente alle mine godkjente vakter, det vil jo si de jeg skal jobbe på. Og så har jeg også muligheten til å melde meg av eventuelt, da, og da vil jeg se det i avslottet. Jeg kan jo også enkelt filtrere. Det er jo ofte slik at man vet hvilke uker man er mer tilgjengelig enn andre, og da kan man filtrere på dato, eventuelt dager. Så dette skal gjøre det enkelt for de frivillige å engasjere seg selv, og rett og slett gi dere litt muligheten til å delegere det til de frivillige. Bra, da har vi fått vist litt fra systemet. Vi skulle gjerne vist mer, men det får vi kanskje ta en annen gang. Hva er det vi i Winnerg og Mobilize kan bidra med for å hjelpe din organisasjon til å lykkes? Idun? Vi kommer ikke unna at det er et system. Det kan vi ikke. Det er en løsning for å organisere frivillige. Det som er viktig er at det er tilpasset alle ledd i prosessen. Det er mange som er med på å organisere frivilligheten i Norge. Og det er jo ikke sant, alt fra ansatte som får lønn til de som er frivillige ledere og til de som er frivillige. Og dette er altså da en løsning for å ivareta alle i denne organiseringen. Så er jo jeg veldig opptatt av at man må ta med seg eller ha en kompetansebasert tilnærming i dette. Og det er ikke så lett å nødvendigvis vite hvordan man skal håndtere hvis man ikke har gjort det tidligere. Så det som er gull verdt med denne Winnerg og Mobilize løsningen er jo at dere kan få hjelp til dette. Det er ikke bare et system som leveres, men vi har altså en kompetansebasert tilnærming og hjelper dere, kan hjelpe dere å være en støtte i å få systemet opp og gå. Men også, ikke sant, hvordan er det jeg lager en kommunikasjonsplan? Det er ikke nødvendigvis lett å vite det. Det vet vi. Så sånt kan vi hjelpe til med, og vi kan da altså være noen dere kan lene dere på fra A til Å i hele prosessen. Og ikke minst videre når dere er i gang og skal fortsette denne frivilligreisen med deres frivillige. Så støtte og tett oppfølging hele veien, og ikke minst etter åen da, videre i denne dynamiske prosessen som frivillig organisering faktisk er. Så det kommer ikke unna da at det er rett og slett en solid partner for forvaltning av frivillige, både nå og i fremtiden. Så det er en løsning, en IT-løsning, samtidig som det er kompetanse og rådgivning i en slags skjønn forening. Nå har jo vi sagt veldig mye. Dere har fått mye informasjon. Så det jeg tenker er at vi kunne gjort et forsøk på å kanskje gi et lite sammendrag. Vi har juksa litt, så vi har prøvd å ha gjort det på forhånd. Ja, en kort oppsummering. Det vi vil egentlig sånn, summa summarum prøver å si, er at det er både system og fag vi snakker om her. Ja. Og litt det som vi begynte med. Alle organisasjoner som jobber med frivillige bør ha en felles løsning for alle frivillige organisasjoner, uansett om man er liten eller stor når det gjelder frivillige. I tillegg så er det dette her som du var inne på, Idun, med at implementering av en frivillig løsning må planlegges nøye og forankres i alle ledd. Dette starter mye før man starter med den tekniske implementeringen, og det lever veldig mye lenger etter at man har fått systemet på plass. Og da må man ha folk med seg hele tiden. Og så var det det du sa, opplæring. Ja, kommer man ikke unna. Kommer ikke unna det. Og så er det jo sånn da, Winnerg leverer sammen med Mobilize frivillig løsning, som er da integrert med Winnergs giver- og medlemssystem. Det løser behovene for ansatte, gruppeledere og frivillige. Og de ansatte, gruppelederne og frivillige vil ha forskjellige behov som de trenger å løse. Så er det en webbasert løsning,
Det vil si du slipper å installere noe. Du får tilgang uansett så lenge du har internett og en browser. Og du kan jobbe med det på PC, nettbrett og mobil. Og vi ser jo nå at flere og flere faktisk sitter på mobilen og gjør dette her. Så løsningen er selvfølgelig det man kaller responsiv, så den justerer seg etter den flaten den vises på. Og så er det jo til slutt da, det som du sa litt, vi, altså Winner Mobilize, unnskyld, leverer også rådgivning på frivillighet, altså både faglig og teknisk. Og sammen så kan vi hjelpe dere med å lykkes med frivillighet. Og da tenker jeg, hvis man synes dette her er interessant, og man ønsker å høre litt mer, så har vi jo Kim som innledet her med oss i dag, som jobber i Winnag, som er salgs- og markedsansvarlig. Og så har du i den en kollega, Lars, som også kan kontaktes. Og litt det som du snakket om litt til å begynne med, det her, lurer man på, er vi for små eller er vi for store til dette her? Bare ta kontakt med oss, så kan vi snakke om dette passer for dere. Mm. For det er ikke sånn at det er akkurat en løsning for alle kunder. Det må justeres litt, selv om det er en standardløsning. Så må vi se, passer dette eller passer det ikke? Alle er forskjellige, og det er vi godt kjent med. Så vi kan ivareta de interessene og gi dere de rådene dere eventuelt har behov for. Bra, da har vi tid. Vi har tid, Kim, til spørsmål. Ja, det er bare å rekke opp hånda. Jeg så det var en hånd som ble sliten i armen, tror jeg. Men det er bare å rekke opp hånda, så kan jeg åpne mikrofonen for de som har spørsmål. Den virtuelle hånden øverst til litt til høyre er det vel, for de som ønsker det. Det er alltid sånn typisk nordmenn. Selv om man sitter digitalt, så er man litt sånn nølende med å stille spørsmål. Kanskje vi har forklart alt? Det kan jo også være. Det kan jo hende. Ja, det var ikke stort klart. Nei, jeg ser ikke noe hender, nei. Men hvis det ikke kommer noe hender, så tenker jeg at nå har det vært fantastisk klarhet i det vi har gått igjennom. Der kom det en hånd, som forsvant like fort igjen. Men vi kommer til å dele opptak av sesjonen, i tillegg til presentasjonen vil bli delt. Så det er bare å nyte den i kveld om man ønsker det. Bra, skal vi bare, jeg tror jeg rett og slett vi avslutter. Da har alle fått litt bonustid. Det setter de fleste pris på i dag. Så da ønsker vi egentlig bare alle en fortsatt fin dag, og takk for deltakelse.